må stille den klokka. Hvorfor skal du filme alene? Fordi jeg vil. Det flaut. Ja, sånn skulle jeg. Kan du nyse, Marte? Hei! Ok, Ingrid. Hallo, bloggen. Det er Heidi. Skal vi trykke på de kule greiene vi har? Så jeg kan så ta sånn send melding og minne meg på det senere. Det er dritfett. Hallo? Skal jeg ta bilde? Men moren din svarer ikke. Vi får ikke lov til å spise pizza, vi må sulte! Vi kan ikke klippe mye, altså. Jeg må det. Ingrid, fortell hva denne bloggen her handler om. Makeupalife.blogg.no handler om mote, ikke mote, sminke, tips, hår, hva mer handler det om? Sminke. Ja. Derfor det heter Make Up Your Life. Sminke opp ditt liv. Nei, det da. Ja. Hva mer vil dere vite? Vi burde si listen vår. To the darkness all the way. At the start, guess I hoped that for once I had escaped the fakes, the snakes. Waste of time, so face to face. Vi har skrevet en liste. Der står det følgende. Hvor Petter da? Vi har skrevet noen videoforslag. Vi får bare spørre den vinkelen her, ok? Nei. Vi har prøvd å skrive noen videoforslag. Jeg har ikke prøvd, du har gjort det. Vi har gjort det. Og når dere har sett den videoen her, og vi har tatt noen videoforslag som dere ikke er enige i, eller flere forslag som dere har, så kan dere skrive det i kommentarfeltet. Sånn som alle bloggere. Kommentarfeltet under her, for dere som ikke skjønner det, så er det under her. Nei, det er oppe på oss kanskje. Jeg vet ikke. Oppe her. Eller nede her. Eller nede. Ok, da må jeg ta på den. Oppe her, eller nede her. Her og her. Der og her. Ok. Første er tag-videoer. Har dere forslag, skriv opp her, eller ned her. Og anbefalinger kommer den etterpå. Hvis du har flere forslag til anbefalinger, skriv. Nå har du skjønt greia, tror jeg. Ok, omtaler. Lukker, det høres dumt ut. Hvordan man sminker. Ja, lukker. Jeg skriver det under her hva jeg mener. For dere dumme blogglesere som ikke skjønner det. Hvor var du omtaler? Nei, farging, holdt jeg på å si, fremheving. Fremheven i... Jeg suger. Så det er akkurat sånn prosjekt vi hadde, jeg suger på det. En fremheving av øynfarge, store og små øyne, og forskjellige farger. Altså blå, grønn, brun... Finns det flere? Nei, det er jo grå. Grå øyer. Nei, det går vel kanskje ikke. Nei. Innkjøp. Vi tester. Hva var det som var det? At når vi har kjøpt nye produkter, så vi tester det. Altså en liten Omtale. Månedens favoritter. Altså sånn der septemberfavoritter, oktoberfavoritter. Januarfavoritter, februarfavoritter. Jeg tror dere skjønner det nå. Spørsmålsrunde. Hvis dere ønsker det. Ja, da må du bare spørre om det. Under her, eller over her. Tips. Oi, tips. Kommenter under her, eller over her. Hvis dere vil ha tag-videoer, hvis det er spesielle tag-videoer dere vil ha, kommenter over her, eller under her. Nå er vi ferdige. Sånn. Vi er ferdige.